Mats prøver å få fikset mansjett... Hva er det liksom? Mansjettknapper. Mansjettknapper, ja. Og så vi skal være ved rådhuset om en time. Ja. Så du begynte ikke akkurat tidsnakk. Ja. Dette er ikke... Nei, det er ikke lett. Det er ikke noe lettvint. Ja. Google is your friend. Mats prøver å finne ut hvordan man skal få lommetørkleet opp i lommen. Ja. Ja. Det er ikke bare bare. Nei, det er ikke bare bare. Ja. Her var det mye forskjellig. Trenger du den i det hele tatt? Ja. Ja. А вот мой букет в результате. Здесь есть все. Здесь есть классические розы, здесь есть вереск, национальный цветок либо растение Норвегии, здесь есть василек, национальный цветок Беларуси, а также реликтовый мох, ягель. Вот такой вот получился букет. Будет оттенять мое белое платье. Готовы? Ты готов? Хай. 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 Привет. Привет. Ты готов? Ты готов? Джим Славе, я. Да. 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 Ну, скажи сперва, ты готова? Ты готова? Да. Вот это все, Эдю. Я. Я. Супер. På rådhuset nå og venter på vitnene. Hvorfor er vi ikke her, Mats Fortellus? Vitnene er i Stavanger, på tinghuset der. De trodde at det var der vi skulle gifte oss. For alt foregår i Stavanger. Men vi bor jo i Sola. Ja, jeg tenkte vi skal bo så snart. Ja, snart. Så vi venter ennå. Ja. Ja. En sånn dag. Kjærligheten er tålmodig. Kjærligheten er velvillig. Den misunner ikke, den skryter ikke, det er ikke hovmodig. Kjærligheten krenker ikke, søker ikke sitt eier, er ikke oppfarende og gjemmer ikke på det vonde. Den gleder seg ikke over urett, men har sin glede i sannheten. Kjærligheten utholder alt, tror alt, håper alt og tåler alt. Kjære brudepar, kjære Lydia og kjære Mats. Dere har kommet hit i dag for å bli viet til ektepar. Jeg vil minne dere om hvilken stor og viktig begivenhet er når to mennesker valgte å leve sammen i ekteskap. Ved å inngå ekteskap lover dere hverandre samhold og støtte i alle livets forhold, både i medgang og i motgang. Dere lover hverandre enda mer. Ved å inngå ekteskap blir dere en enhet, og dere fortsetter også å være to selvstendige og likestilte mennesker. Det er ingen motsetning mellom kjærlighet og samhold på den ene siden, og frihet og selvstendighet på den andre. Kjærlighet er også å vise respekt for hverandre. Det er en rett jeg har, men også en plikt som er pålagt meg til loven, og legger dere to nå alvorlig på hjertet, at dere skal leve etter det løftet som dere gir hverandre her og nå. Så da spør jeg deg først, Lydia Mannes, vil du ha Mats Sunde, som står ved din side, til din ektefelle? Ja. Fint. Så spør jeg deg Mats Sunde, vil du ha Lydia Mannes, så står ved din side til din ektefelle. Ja, helt klart. Men det blir bedre etterpå, for jeg er ikke nervøs. Ja, ja. Og siden dere nå, i vitners nærvær, har lov for å leve sammen i ekteskap, så erklærer dere dette for å være rette ektefolk. Gratulerer! Sånn, nå trenger vi bare å skrive under. Yes. Skal jeg skrive under først? Det kan man få ferdig hjerte. På andre veien, kanskje? Mhm. Nå er vi gift.
мы уже женаты. Mats. Ja, du skal få ha øynene på veien. Ja, og så... Det ble veldig kort, dette her. Ja, ja. Nei, lenge og godt. В общем, продолжаю съемку. Сейчас мы едем к памятнику Три меча, чтобы сделать там несколько фотографий. Drivach mem jotno. Vadim jest ich po brybsdagen synes jej? Du skal ikke jobbe i dag, men det må du. Det ditt liv. Allerede så vi alkohol. Ja! Det det vi driver med på bryllupsdagen. Men vi følger tradisjon. Et hvert godt ekteskap starter med mjød. Yes! Så sjokolade. Dressen din passer veldig bra til disse omgivelsene. Ja. Jeg synes det i hvert fall. En klassisk mann. Klassisk mann. Klassiske omgivelser. Ja. Med en klassisk mann. Mm-hmm. Ja. Han var min. Mats, en dag er alt dette blir ditt. Ja.
kommer. Det er bare svaret. Jeg synes det var veldig fint da. Ja. Er det sånn slitent, men sånn er det med sånne svenske hoteller, ja. Så du kan ikke forvente. Ja, ja. Så kan de bygge rett på det. Hva med deg? Kommer de jo snart. Ja. Mm. Ja, først skal jeg bare se hva det ble til meg. Ja. Oi, det var is, ja. Gjør man laget? Ja, det er det. Ja, jeg tror det. Jeg tror det er liksom. Hvor skal vi dra nå, Mats? Du er nesten som fra Jona, hilser. Ja. Ja, så alt er bra. Nå skal man til Florø Fjære. Ja, ja. Vi gleder oss, selv om det blåser enormt, men det er ikke enormt, men litt grann sånn på Vestlands måte. Ja, så. Vi filmer deg, Mats, sammen med Urte Hagen, Klosterhagen, på Flofjære. Og lukten er helt fantastisk, masse mynte, forskjellige arter. Dette var en flott plass. Det var en flott plass. Mm-hmm.